Vi er nå klare til å koble på mixbagen. Bruker du en bag som har vært fryst, sånn som denne, som har rød skrift, så har mixen en holdbarhet på 20 dager fra du tar den ut av frysen. Den trenger i ca. 4 døgn på tiende i kjøleskap. Veldig viktig at den ikke tines på benken. Det betyr at du ikke har 20 dager tilgjengelig for bruk. Disse dagene må trekkes ifra. På baggen så er det et felt hvor man kan skrive hvilken dato man tiner, sånn at du har kontroll på hvor lang holdbarhet du har igjen på baggen. Her er et bag-stativ som vi skal inn i maskinen, men her er det veldig liten plass. På BIB 401 og 603 så er det mye mer plass. Og i og med at det er såpass liten plass i denne bordmodellen, så må vi nødt til å legge bagkoblingen litt spesielt ut for at ikke det skal bli problemer. Vi må derfor rive opp baggen litt, sånn som det, sånn at vi får bagkoblingen ut på skråtsonen. Vi begynner med å koble på. Nå kan jeg med fordel, jeg har tatt på deg noen rene handsker. Benytter deg ikke rene handsker, så må det være rene på nevene og ha desinfisert nevene nede. Før jeg begynner også å ta på disse. Men igjen, ikke berør denne. Da skrur vi av korken, og så er det en forsegling som må ut. Vi tar tak i den, og trekker den av. Når man skal montere bagkoblingen, så er det viktig at den kommer helt på plass. Da må man trykke ned først sånn, og så må man skru på denne mutteren. Mutteren skal nesten helt til bunns mot her. Hvis ikke du gjør det, så må du prøve på nytt, rett og slett. Eller, det vil lekke. Hvis man ikke har fått et ordentlig på plass, så vil det lekke. Når man snur denne baggen på hodet, sånn som vi skal gjøre nå. Sånn, vi skal dra den inn i stativet, og da kan man med fordel sette stativet litt på skrått ut, sånn, litt på utsida. Legge den oppi sånn. Her må man bare passe på, det er lett å miste dette. Og løfte det inn på plass. Og igjen, sjekk at ikke det er noe lekkasje. Sånn som det. Jeg synes det er en fordel å bruke den korken og legge den under slangen sånn. Sånn at ikke den berører bunnen inni her. Det kan det rett og slett fryse litt. Vi er nå klare til å fylle opp systemet med softismix. Og da igjen må vi nødt til å tappe ut litt. Vi åpner forsiktig håndtaket, trykker på vask 3 ganger, så det begynner å renne softismix ut. Sånn, vi lukker håndtaket, og nå skal maskinen stå ca. 1 minutt inntil pumpa har stoppet, før vi kan trykke den på stopp og så på dag. Sjekk inn i kjøleskapet at ikke det er noe lekkasje. Det er mye lettere å forhånda det med en gang enn å skal vente når jeg gjør det. Vis det. Sånn, da stopper pumpa og den er klar til å settes i gang. Da er det stopp. Og så trykker vi på dag. Da kommer det opp vennligst vent. Det kommer opp en temperatur, og det er temperaturen inne i kjøleskapet. Det neste tallet, som er dobbelt ved 7, betyr at det er wash, altså det er vask om 7 dager.
18 timer og 14 minutter. Om cirka 5 minutter så er softisen klar til servering.